tredjeplass er jeg ganske fornøyd med, men jeg føler jeg har lyst til å gå på og studere det andre gang, så skal toppe på ballen. Veldig moro å komme på andreplass I dag. Jeg hadde ikke helt trua, har vært dårlig de siste dagene og ikke hatt helt formen, men traff godt I dag og kjørte rent, og det viser seg at det lønner seg I telemarkskonkurranse. Ja, det var selvfølgelig kjempegøy å få en andreplass I dag. Det smakte veldig godt, spesielt etter Sigrid. Men jeg synes det viktigste I dag at det begynner å løsne litt I kjøringen og gå fortere igjen. Og det lover bra. Det betyr veldig mye, fordi jeg har jo hatt noen nedturer da, etter satsingen på skikross og hjernerystelsen som jeg hadde før jul. Og jeg har jobbet mye gradvis oppover, og endelig klarer jeg å kjøre godt på skien.